Hei, og velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast med meg, Klaus Jakobsen. Datoen i dag er 14. desember 2023, 10 dager til jul. Husk det i tilfelle noe skal endre seg når du lytter på denne episoden. Og sånn er det jo, det er jo i vinden å endre ting fort og gærlig, og i det hele tatt, det går fort, og vi kommer straks tilbake til det også. Så. Vips gjerne noen frivillige kroner til Vips nummer 57972, Vips nummer 57972, da bidrar du til Liberaleren, ja, sin redaksjon, som jo da er alt bare frivillighet, og det vi kan stille opp for hverandre av, ja, skriverier og lydopptak her, sånn er det bare. Jeg måtte jo bare kaste meg over en liten innspilling. Egentlig skulle jeg sitte og planlegge og styre litt andre ting. Med min lille mikrojobb i SMB Norge-podcasten så har jeg masse innspillinger jeg skulle ha planlagt over nyåret, men jeg bare måtte kaste meg over. Og det skjønner dere straks. SIFO varslet ganske nylig at over 150 000 husholdninger i Norge er i stor trøbbel over renteoppgangen som har skjedd de siste årene, eller året. Det er ganske mange mennesker der. Jeg vil si, skulle jeg gjette på at et sted mennesker rammer i det, kanskje et sted mellom 600 000 og 1 million nordmenn, altså i hver husholdning så må man jo anta et visst snitt som bor der, og selv om vi, ja, kanskje ikke en million, det var å overdrive da. Men ja, si noe mellom 5 og 7-800 000 da. Det er ganske mange i det lille, lille landet vi har. Norges, mitt lille land. Ole Paus, Hvil i fred, som jo også gikk bort denne uka. En stor dikter og kunstner og musiker, så yes. Nei, det var en liten digresjon i det da. Men det er sykt mange mennesker som er i denne situasjonen, og som er potensielt rammet av alt som skjer rundt oss. Dette vet vi, men dette vet ikke regjeringen, for de går rundt i blinde og later som at ingenting skjer. Kommer tilbake til det da. Men Ida Woldenbakke, sentralbanksjefen, har likevel, til tross for, altså til motsetning fra det alle økonomer har sagt de siste tida, ikke skulle skje, så har hun satt opp styringsrenta i dag. Opp 0,25 til 4,5%. God jul, hilsen sentralbanken! Woohoo! Yes! Gå ut og kjøp julegaver nå! Kos dere med minus på kontoen og i det hele tatt. Og opp og til, så skal de altså da gjøre strømstøtta dårligere over nyåret nå også, regjeringen. Er det New World Order de holder på å bygge opp her? Hva er det som skjer rundt oss nå? Er det virkelig et endelig mål? Er det endgame det her, og skal kjøre alle i senk og bare virkelig legge oss under slaveriets makt, at vi skal ha en diktaturisk styreform i Norge som skal bare styre vårt liv og bestemme over alt, så man kan ta styring på enhver liten krik og krok i vårt liv. Hva er det som skjer? Hva er det som skjer? Vi har midlene i Norge til å stå litt imot. Vi trenger ikke å følge hele verden. Og at på til nå så har jo USA ikke satt opp. De har holdt igjen, som er våre følgeslave som vi alltid skal følge etter. Men vi setter opp. Så vi følger dem når det er fornuftig, men vi driter dem når de velger å gjøre noen fornuftige løsninger. Altså, det er så ekstremt det som skjer rundt oss med økonomien, at jeg er ikke noen konspirasjonsteoretiker, og jeg hater konspirasjonsteorier. Men en øredråpe av drypp av rettferdighet og sannhet innimellom kan vel trykke innom likevel de som driver med sånt da. Så jeg tuller jo selvfølgelig når jeg snakker om New World Order. Jeg gjør det altså. Men de gjør det pinene ikke lett å tro på dem. De gjør det pinene ikke lett, hverken i regjeringen eller sentralbanken. Det er altså så hinsides mange mennesker som rammes, og som har vært innom før her, så er altså fattigdommen i Norge økt fra 2-6%. Og nå bikker de vel sikkert til 6,5% på grunn av det her da. Ikke vet jeg da. Men i hvert fall, middelklassen bærer et hvert samfunn. Har alltid gjort det, og kommer sikkert alltid til å gjøre det. De fattigste er nederst, og de rike er øverst, og i totalbildet så bidrar de ikke det i det store, selv om du skulle tro at milliardærene gjør det. Men det er altså middelklassen som bærer samfunnene. Og du struper dem nå. Du struper, og du struper, og du struper dem nå. Det må være mulig å finne andre veier og midler til å bare kjøre hundgamle økonomiske modeller. Som vi begynner å se, vi leverer et multifasettert verdensbilde, verdenssamfunn, som på en måte ikke funker nødvendigvis på samme vis. Vi må begynne å tenke nytt. Eller ikke vi da, men altså de som sitter med makt. Og nå skal, altså når skal vi forstå at vi har strukket strikket for langt? Eller dem, de som styrer og har makt, når har de strukket det for langt? Det virker som at det er en endeløs vilje for omfordeling. Omfordeling! Vi skal ta dine penger, vi skal bestemme hvem som skal få. SSB skriver jo at det er i fjor betalt inn 654 milliarder skattekroner fra 4.286.750 skattytere i Norge i fjor. Det, altså, tallet med de 150 000
husholdningene som sliter, så kan du skjønne hvor mange som involvert i å slite her nå. Av 654 milliarder skattekroner, så altså inntektsskatten står for 373 milliarder. Det ble da samtidig betalt 26,2 milliarder kroner i formuesskatt i 2022, som en økning på 42,6% fra året før. Og det selvfølgelig, ifølge SSB, endringer i satser og verdisetningsrabatten som har bidratt til økning av innbetalt formuesskatt. Altså, skal vi skremme bort de som investerer? Og det har de gjort. Det er absolutt det de gjør. Og så skal de tappe og utarme oss vanlige, ordinære man i gata, som hvis det er lov å si. Man i gata. Vi skal altså bli tappet og utarmet og i det hele tatt nedslitt til vi ikke har noe emalje på tennene igjen. Vi skal altså... Nei, jeg skal ikke si disse nordnorske begrepene jeg har så lyst til å si. Jeg tror jeg tar en slurk kaffe før jeg sier det. Men det er altså ikke bra. Vi både skal skremme vekk de som kan investere og skape nyvinninger og skape jobb i Norge. De rømmer landet. Og så skal vi få smulene vi andre ved det nederste bordet. Jeg leste et eller annet sted, jeg husker dessverre ikke kilden akkurat nå, at det kommer til 30 000 ekstra utgifter i 2024. Og så skal oss i opp til 800 000 få en skatterabatt på 200-600 kroner. Mens det altså skal bli 30 000 dyrere for oss å bo og leve i samfunnet. Fy faen. Det er ikke bra, så det er viktig at vi prøver å holde oss mentalhelbrede oppe og i gang her. Det er i hvert fall det viktigste. NSM-lånet da. Riksrevisjonen gjennomgikk årsregnskapet for 2022 til Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, altså NSM, men fanget altså ikke opp den ulovlige låneavtalen med nye lokaler på Fornebu. NSM informerte heller ikke Riksrevisjonen om avtalen, noen de burde uttalt til Riksrevisjonen i en pressemelding i dag. Vi vet nå at grunnlaget for vår konklusjon var ufullstendig. Basert på informasjonen vi har i dag, konstaterer vi at NSM ved utgangen av 2022 hadde brutt vesentlige lover og regler, sier riksrevisor Karl-Erik Schjøtt-Pedersen. Vardemann, felles Vardemann der da. Det vil si, jeg er jo fra Kiberg da, men det hører jo til Varde kommune. Nå tar NSM til motmelde og sier at det ikke skulle fortalt om mer enn det som var i regnskapene for 2022. Låneavtalen hadde ingen budsjettvirkning for 2022. Jeg ikke vet det. Her kan man stå og kaste turds på hverandre og ikke bli enige, altså. Hvor mye skandalesirkus kan vi egentlig tåle i ett og samme år? 2023 har jo ikke vært annet enn bare skandaler. NSM-direktøren Sofie Nystrøm gikk jo på dagen, mens justisminister Emilie Enger Mehl blir sittende inntil nå, hvilket jeg mener definitivt ikke burde. Begge de her to holdt jo da en presentasjon for oss på sikkerhetskonferansen i oktober som SMB Norge arrangerte på Stortinget. Og der kan jeg bare med hånden på hjertet si at Emilie Enger Mehl imponerte ikke, overhodet ikke, og virka fagsvak, for å si det rett ut i forhold til sikkerhet, ekstremt fagsvak. Sofie Nystrøm, derimot, hun imponerte. Men så er det jo sånn at noen må jo gå, og her har man jo, staten kan ikke sette seg disse lånene her, og hvordan man har kommet frem til en løsning av det, aner jeg ikke. Men det viser seg jo at NSM også har hatt sånne type lån helt tilbake til 2014, da. Så merkelig sak da. Men det var synd. Sofie Nystrøm virka oppegående, talentfull og dyktig og faglig bra, mens... Fjotten, for å si det sånn da. Jeg ble så irritert, og jeg liker ikke omtale folk, men Emilie Enger Mehl på meg virker som en dårlig justisminister, ekstremt dårlig justisminister, som ikke kan fag heller, så kanskje hun kan juss, men hun kan ikke sånn her type sikkerhetsfag og så videre. Det var, hun fikk spørsmål som hun ikke kunne svare på der, som jeg synes var flaut. Hun burde jo gå, som skal ha det hovedansvaret. Men det er jo det nye greia i politikken det. Vi tar ansvar ved å bli sittende. Vi skal nok finne noen nye løsninger, vi skal lære. Og så lærer de jo aldri, de gjør jo feil på feil, skandalefeil på skandalefeil på skandalefeil. Så det er... Oh yes. Jeg leser for tida Johan Norbergs nyeste bok da, The Capitalist Manifesto, skal vi se hva, Why the Free Trade Will Save the World. Jeg husker ikke titelen helt eksakt, den ligger inne i boka forresten, så... Akkurat nå er jeg på kapitlet hvor vi skriver litt om Kina, og det er veldig mye gode betraktninger der da. Det er jo mange som tror at Xi Jinping har på en måte gjort bra for økonomien der borte. Men Kina liberaliserte jo mye i perioden fra 1978 til 2010. Og det blir jo veldig lange linjer, og det er jo mange som tror at Xi Jinping er med på å skape en bedre økonomisk samfunn. Det gjør han definitivt ikke, fordi etter at han har kommet inn i overtak, så har han bare skrudd diktaturknappen strammere og strammere sammen.
de skaper crony-kapitalism, eller kompiskapitalism, hvis man kan si det sånn, inntil statlige bedrifter som får beskjed om, ja, det her skal dere satse på, eller det her kan dere trygt satse på. Kreativitet legges det ingen grunnlag for, og de store svingningene tar bare veldig, veldig lang tid, så han lukker og detaljstyrer mye mer, så resultatene til Kina går bare dårligere og dårligere, så overskuddet går bare dårligere og dårligere, og de jukser og trikser på tallene, det ingen tvil om da. Så her kan det bli en del større utfordringer i verdensøkonomien, fordi at Kina også kommer til å være såpass, kan si, stor makt på sett og vis, da, men en sviktende, saltende økonomisk makt. Da. Jon Nordberg spør seg også i boka om et fattigere Kina hadde vært mindre destruktivt. Han finner ikke noe ordentlig svar på at det har vært tilfelle. Så det viser jo bare kompleksiteten, at det her litt vanskelig å forholde seg til Kina og andre mindre usunne nasjoner. Russland, Nordkorea, Kina. Det er ikke alltid de enkle svarene er lett, men jeg skal prøve å skrive. Jeg har ikke så mye igjen av boka å lese, så skal jeg skrive en liten oppsummering av mine tanker rundt det. Ikke etter boka, for jeg er ikke så god på, jeg vil si, bokanmeldelser, fordi husken er ikke så god da. Men det gir meg litt inspirasjon. Jeg skal skrive litt om den og det, og lese Jon Nordberg, for det vil jeg absolutt anbefale dere å gjøre. Altså, han er svensk idehistoriker som ja, han er en moderne helt og min favorittforfatter, for å si det sånn da. Jeg hadde litt kompiser i det siste som jeg snakket litt med, og som er gjennom tøffe tider, og hvem gjør ikke det om dagen? Og det fikk meg til å tenke på det, også med det med økonomien, altså hvor viktig det er å ta vare på hverandre. Det er jo hvor viktig det er, veldig viktig at vi stiller opp for hverandre, og bidrar og hjelper hverandre. Jeg fikk tilsendt her i går, John Zyka, som er god kompis og musikkprodusent, god kompis av Bobby Kimball, første vokalisten, opprinnelig vokalist i Toto, som jo er kjent i 25-30 år, som en bra dude. Han er dessverre rammet av frontotemporal dementia, altså en slags for demens, så John Zyka har på å lage filmen Kite on a String, The Bobby Kimball Story, dokumentar hvor alle gutta som er i livet enda, i hvert fall i Toto, er med og prater, og masse andre kjente folk der. Der var det litt økonomiske utfordringer for å komme i mål med rettighetene for å bruke den ekte musikken fra Toto i filmen, så jeg selv, selv om ikke jeg har noen spesielt god omdagen, har bidratt her i høst litt med noen kroner for å komme i mål, så jeg håper og tenker at den kommer til å komme etter hvert da. Men jeg fikk tilsendt filmposteren, og så et signert foto fra Bobby Kimball fra gammelt, fra hans egne fotosamling, som får dra meg inn og får opp på veggen. Jeg har jo Fergie Fredriksen, tidligere Toto-vokalist, som jo jeg også var webmaster for i 25 år, og Bobby Kimball, siste gang jeg møtte dem sammen, jeg tror det var 2012-2013, det var i Sverige, det har jeg rammet på veggen i lag med Steve Lukat fra Toto på et annet årstall, og så videre. Det er litt viktig med disse minnene som, vi kan mimre, og vi kan på en måte hjelpe hverandre og ta vare på hverandre, tenker jeg da, og stille opp for gode kompiser, så at, og gjør det gjerne litt frivillig, det er ikke nødvendig at vi liksom skal tvinge hverandre til å tigge om hjelp, prøve å se hverandre når vi har det tungt og trangt og vanskelig, prøve å hjelpe hverandre. Det minner meg om en liten ting da, som var på desemberkonferansen nylig med SMB Norge, så var jo da Lars Aukrust, altså det er Lars Aukrust, nevøen til Kjell Aukrust, som er innovasjonsdirektør tidligere, pensjonist nå, men han driver Aukrust-stiftelsen også, og flere andre ting. Han holdt et foredrag for oss da, og han var jo da nevøen til Kjell Aukrust, og sønn av Odd, norsk økonom og forskningssjef, og Kjell sa alltid at han beundret broren sin Odd, som leste bøker helt frivillig. Og det er klart det er viktig å lese bøker, spesielt når jul, og ta deg tid til det da, men frivillighet, det å hjelpe hverandre, stille opp for hverandre litt, helt frivillig, det tror jeg kan være smart, og spesielt nå i tøffe tider, nå er det altså 0,25 opp til på renta, og det blir tøft her i gården, og det blir tøft for veldig, veldig mange andre også da, så jeg ville bare kaste ut et lite hjertesukk her i eteren for dere, kjære lyttere. Jeg skal nok komme tilbake, jeg har ikke så mye mer å nevne her nå, jeg skal nok komme tilbake før jul og nevne noen ord, se om jeg klarer å finne roen og freden og julefreden til å si noe under romjula, det finner vi ut av, men vi høres nok i hvert fall igjen før jula, så husk å lese dine nyheter daglig på liberaleren.no, der får du masse flotte perspektiver som du ikke finner i mainstream media ellers. Husk å abonnere på Liberaleren podcast i din podcast-app.
det er Spotify, om det er Apple Podcast, om det er Castbox, om det er ditt eller datter, hvor du enn gjør det. Husk å abonner, for da får du varsel når det er en ny episode ute. Husk også 5-stjerners rating, det betyr utrolig mye, det kan du gi i Spotify og Apple Podcast. Og i Apple Podcast kan du skrive en omtale helt anonymt, hvis du vil det. Vips gjerne noen frivillige kroner til Vips nummer 579172. Vips nummer 579172. Da tenker jeg på alle mine gode kompiser og venner der ute og bekjente. Jeg håper dere tar vare på hverandre, jeg håper dere finner freden i jula, og jeg håper at vi kan prøve å stille litt mer frivillig opp for hverandre og bry oss om hverandre. Det betyr så mye. Se en venn når en venn trenger å bli sett. Så til neste gang så høres vi. Hei då!